Dette er Callisto-familien. Callistoer? Da flyr vi! Møt Miles' mor, Linda Callisto. Jeg er kaptein Callisto fra morgendagens transportmyndigheter. Vi kommer i fred. Linda styrer romskipet med et varmt hjerte og oppmuntrer familien sin på hvert oppdrag. Godt jobbet, unger. Nå har du møtt hele familien. Trykk i for en spennende overraskelse.